Ja, omsider klare da. Beklager den slik er det med teknologien. Det jeg hadde tenkt i dag da. Nei, ja. Skal jeg et litt øyeblikk skal ta legge den ut, for det er jo andre som kan. Det er interessert i dag. Skal være nummer 5. Får jeg opp nå? Ja. Vi må kanskje legge om litt i forhold til planene da, men jeg skal se litt på resten av semesteret. Sin grov plan. Arbeidskravet, du stilte spørsmål om. Håper å legge det ut i dag. Legger det ut i løpet av dagen. Og innlevering i november. Se på. Vi skulle jo ha rollespill i dag. Nei og nei. da må vi vente med til neste gang. Det to så blir det litt. Vi må jo ha flere enn to, eller tre da. Så det var litt vi faktisk ventet med da, det var jo lukt da. Så. Ja, så kommer presentasjonen der da. Ja. Du må kjente det her. Men ok. Jeg satser på å legge ut oppgaven i løpet av dagen. Frist for levering. Jeg setter 11. november. Jeg vet ikke helt om det er noen krav til visst lenge før eksamen. Men det er i hvert fall 14 dager før eksamen, cirka. Jeg foreslår at kravet er at de skal sende inn et svar. Du må svare på, i det minste svare på oppgaven. Og så er det heller ikke et krav om ingen karakter. Så, sende inn et svar for å få gå opp til eksamen. Det er altså kravet. Det første er at de ganske fort bare tenker jeg oppgaven svarer på den. Da har de på en måte, da er de i hvert fall kvalifisert til å gå opp til eksamen. Og så kan jeg ta resten etter hvert. Bare pass på å i det minste enda et svar. Og de kan samarbeide om svaret her. Det er helt rett. Ja, da må de gjøre. Alle må levere. Men de kan gjerne samarbeide. Da kan de ikke gjøre på eksamen. Men, for da vil bli, i år vil det bli sjekket mer enn vi gjorde i fjor. Vi så jo at det var litt samarbeid på eksamen i fjor, men vi var ikke tydelige nok på det. Ellers da,
Vi må gjøre noe mer teknologi før vi kommer til økonomidelen. Jeg ser for meg en 4-5 forelesninger til med teknologi og ting rundt bitcoin. Så, ja, så har vi teknologi å gjøre. For så skal vi bruke en del forelesninger på økonomi. Da er jo de på hjemmebane, tror jeg. Rett og slett begynner med å spørre, ja, hva er penger egentlig? Og da ulike syn på penger. Hvordan blir kryptovaluta i pengesammenheng? Vi skal forhåpentligvis ha et seminar i november, hvis vi får tak i innledere. Da blir det et dagsseminar på sannsynligvis på hotellet. Og tema blir hvem skal lage pengene våre i fremtiden. I fjor hadde vi et seminar som hette Hva er penger? Som vi hadde ulike innledere. Sa litt om det, både historisk og dagens oppfatning og hva er penger egentlig. Utrolig spennende spørsmål. Høres jo enkelt ut da, men det er ikke så enkelt. Økonomi her. Vi skal se litt på andre kryptovaluta enn bitcoin. Bitcoin er sentralt i dette kurset, men vi skal se også på andre kryptovaluta. Vi skal se spesielt på en som heter Ethereum. Fordi den har noe som heter smarte kontrakter. Vi skal kikke litt på Ethereum white paper, altså tilsvarende dokument for bitcoin. Vi skal ikke ta det i samme like grundig. Absolutt ikke. Vi skal bare kikke litt på det. Ja. Vi skal innom regulering. Og siste timen tror vi skal ta og repetere en del av de viktigste tingene før eksamen. Så vi er forberedt på eksamen. Ja, vi må tilbake til denne figuren som vi har sett på flere ganger. Det er da en transaksjon i bitcoin-systemet. Så det kommer inn en verdi fra sidelinjen her, fra venstre. Så da er eier 0, så overfører bitcoin til eier 1. Eier 1 overfører vi gjør det til eier 2. Vi har laget en melding. Det var dette, det er dette vi skal lage rollespill av. Så får det litt mer forståelig. Så vi sier ikke så mye mer om dette nå. Men det viktige her er at transaksjoner, altså bitcoin-overføringer, pengeoverføringer i bitcoin, verdioverføringer, så danner IKEA. Helt ifra starten. Og hva er starten? Hvordan kommer bitcoin til verden? Hvem lager bitcoin? Hva er det da? Det er jo den prosessen der egentlig arbeidskravet, altså proof of work. De som finner svaret på i matematisk oppgave, de som finner svaret først, får en belønning i bitcoin. Ny bitcoin. Og det kommer ifra ingenting. Altså, det blir jo bare laget i det øyeblikket. Det skjer hvert 10. minutt. Og i øyeblikket er det 12,5 nye bitcoin. Hvert 10. minutt i snitt. Vi hadde vel en rekneøvelse, hadde ikke vi da på forrige gang. Vi rekna ut inflasjonen i bitcoin i 2019.
utifra den kjennskapen. Vi visste hvor mange bitcoins det var per første første. Vi vet at det kommer 12,5 nye bitcoin hvert tiende minutt. Og da kan vi rekne ut hvor mange nye bitcoin blir det da i løpet av et helt år. Så bitcoin de kan spores helt tilbake til det øyeblikket de ble laget. De ble laget i form av en belønning til en graver, eller miner, som det heter på engelsk. Så var transaksjonen. Så denne IKEA, vi burde vel ha illustrert med pile her. Transaksjonen de går inn i blokket. Par 3000 transaksjoner i hver blokk. Det kan være fra 0 til ca. 3000. Det er grenser på hvor mange transaksjoner du kan få plass, fordi det er øvre grenser på størrelse på et blokk i bitcoin. Men ca. 3000 maks. Disse blokker nede blir lagret hvert tiende minutt. Så teker de som driver med denne graveprosessen, mining-prosessen, de samler sammen transaksjoner som ligger og venter. Pakker de sammen i en ny blokk, og så begynner de å rekne på denne matematiske oppgave eller puslespillet. Og prøve å finne svaret først. Og hvis de finner det svaret først, så får de 12,5 nye bitcoin. Og den blokken der blir lagret på blokkida. Og den vekser hele tiden. Første blokken den ble laget i 3. januar 2009. Og siden den gang har vi fått snart 600 000 blokker. Vi har aldri tiket vekk noe her, bare lagt i stadig veksende blokker. Ja. Og så er det dette fingeravtrykket, som er en, det som vi kaller en hash-verdi i matematikken eller i kryptografi sammenheng. Det er et fingeravtrykk av blokker der, så også blir en del av neste blokk. Og da vil jeg si at hvis du prøver å gjøre om den transaksjonen der, for eksempel i stedet for at jeg overfører bitcoin til deg, så går jeg tilbake og så prøver jeg å lure systemet, og så overfører jeg deg bitcoin til meg, i stedet for deg. Så får jeg brukt det to ganger. Da vil fingeravtrykket bli forandret. En bitte liten forandring her vil føre til et nytt avtrykk der. Da vil jeg si at den blokken også blir forandret. Alt blir forandret. Og du ser bort som fort at dette her ikke stemmer. Derfor blir det lett å se hvis ting, hvis noen prøver å forandre noe her, så er det lett å se det. Men så er det ikke det som hindrer noen å gjøre forsøk på det. Det som hindrer de, det er jo denne rekneoperasjonen. Proof of work. Og det er den som er litt vanskelig å forstå i hele dette her. Så da tenkte jeg at det skulle bli litt klarere når vi kjører denne rollespillet vårt. Men nå må vi ha flere deltakere. Forhåpentligvis neste gang da. Men denne vekster jo da. Hvert tiende minutt, som finnes i klokka. Det er ikke akkurat hvert tiende minutt, sant? Det er ikke mulig å få det så nøyaktig. Ja.
sai. Chick foran tu mi lavori con questo chick blocchio live build o Bitcoin blocchio accurat nu. Cosa mi sono ok, era che scrisse ora il blocco in visual assist. Andiamo a sette. Se mi lacte, come fa tu, egentlig tu c'è, transazionan danna ei c'è, det blir pakket inn i blokken, og blokken danner ei kjea også. For det er jo det som gir navnet blokkjea. Egentlig to kjeer her. Så vi kan følge her fra blokk til blokk, neste oss tilbake. Vi må alltid starte i enden, eller på et gitt plass her, og så må vi neste oss tilbake i tid. Og det samme kan vi gjøre med transaksjoner. Følge en transaksjon tilbake i tid. Finne ut hvordan den har beveget seg helt fra startpunktet. Det ser litt grisete ut, men dette er jo da slik dette ser ut koder, eller slik det er en bitcoin-melding, en bitcoin-transaksjon. Ser noenlunde slik ut. Med noen metadata først. Størrelse. Mange input videre, så kommer input i transaksjonen. Hvor kommer dette ifra? Hvor kommer den ifra? Hvor mange, det kan være en eller flere input. Og så er det det som går ut i transaksjonen. Betaling til en eller annen. Her to verdier ut. For transaksjoner. Så nettverket i bitcoin, det alle som kjører denne fullklient-programvaren, som det heter. Hvis de går inn på bitcoincore.org, så kan de laste ned bitcoin-programvaren, hvis de har ledig plass. Mye plass har de på lite. Hvis de hadde hatt en ekstern disk da, på 256 giga, hadde de kanskje akkurat fått plass til, den cirka, kanskje akkurat ikke hadde galt. I dag den hele bitcoin blokket rundt 250 giga, kanskje har akkurat fått plass på en ekstern disk da. Og hvis de hadde gjort da, lastet ned den programvaren, startet med å laste ned, da lastet ned programmet, og så starter du programmet, og så vil den laste ned hele blokkjeden fra dag 1, fra 3. januar 2009. Det vil ta tid. Det vil ta en dag eller to, kanskje et par dager. Så de må gå gjennom hele tiden. Og når det gjort, så kan de sjekke at alt i orden. Da kan de kutte mesteparten av den blokkjeden. Da tar hun kanskje bare 5 giga. Altså, de kan sette selv hvor stor plass de skal ta. Men akkurat når de laster ned, da må de ha nok plass til hele. Kanskje de skulle gjort det når de kobler inn på høyskolenettet. De har kanskje ikke så mye ledig plass her i dag. Vi skulle ha hatt øving med det også, men det krever litt mye plass til det eneste. Men hvis de hadde gjort det da,
så hade de varit en del av nätverket. Då hade de varit, hvis de to gjorde, då hade de varit to noder i nätverket. På like fot med alle de andre bekjørere. Du kan bruke bitcoin uten å være en slik fullverdig node. Bare med en app. Det sa vi vel på en eller første gangen. Men da har jeg ikke hele blokkjøret. Forskjellen at da har jeg bare litt av informasjonen i blokkjøret. De kan handle, de kan motta, sende bitcoin. Men da de kan ikke være sikre på, de er avhengige av en slik fullverdig node. Så må jeg fortelle deg at dette er korrekt. Mm. Kan bli lurt. Ja. Ja. Appen vet på en måte ingenting. Han må stole på, han vet jo for så vidt noe, men han vet for eksempel hvor mye bitcoin du har til sammen. Slike ting. Men han vet ikke om han er på den rette kjøen nå. Har det skjedd et eller annet her som gjør at jeg plutselig har sporet av? Slike ting. Da må han spørre. En app, en slik mobillommebok, da må alltid spørre en fullverdig node om ting. Ja. Ja. Så, ja. Egentlig hvem som helst. Og så må han stole på at den informasjonen har fått. Du kan jo da tilfeldigvis, hvis du uheldig, så kan du koble deg opp mot en som prøver å lure deg. Og så kan han gi deg informasjon som ikke stemmer. Og da vil ikke du vite, du har ikke hele historikken. Vet ikke helt sikkert, men rundt 10.000. Om det er mye lite, det hvor mange bitcoin-brukere er det da? Noen millioner. Det er også veldig vanskelig. De vet jo hvor mange bitcoin-lommebøker som er lastet ned, men de vet jo ikke er alle i bruk. Har en person, jeg har vel en minst 5-6 ulike bitcoin-lommebøker, bare for å prøve, bare for moro. Men sant, jeg er en bruker, sant, men jeg har 5-6 kjøy lommebøker. Så det er vanskelig å vite helt, men jeg har sett tal på 30, 40, 50 millioner bitcoin-brukere, lommebøker. Så i forhold til alle som bruker bitcoin, så er det ikke så mange som kjører den fullverdige programvaren. Og det er jo et sentralt spørsmål i bitcoin-sammenheng. Hvor mange trengs for at dette skal være sikkert nok? Vi trenger helt klart en god del noder. Kanskje men hvor mange er nok? Dette har jo med ja, noen sier da, ja, at det egentlig burde, alle som bruker bitcoin burde også ha en fullverdig node. Og de som står hardest på det, de sier at du er ikke bitcoin-bruker hvis ikke du har en fullverdig node. Det er jo litt strengt da, for det krever jo litt å være, å laste ned da, og ha plass til den. Og så vil jo den programvaren surre og gå, sant? Han vil ta litt både plass, og så vil han ta litt kommunikasjonskapasitet. Fordi han skal jo ta imot transaksjoner fra egentlig alle. Så det er krevende her. Alle bitcoin-nodene, de må på en måte vite alt. De må gjøre alt. De må få alle kopier og alle transaksjoner. Alle må vite alt. Og nettverket, ja, la oss si at de nå er en del av nettverket. De har lastet ned bitcoin-programmet. Synkronisert, det vil si lastet ned hele blokken. Det er da til synkronisering. Og da er de klare til å ta imot transaksjoner. Hvis jeg da sender bitcoin til en land, så vil jeg sende det ut i nettverket. Det vil si, jeg vil sende det til noen noder jeg er koblet opp mot. For eksempel, dikka 2. De får transaksjonen.
De sjekker at den følger reglene i bitcoin. At den er formet på en spesiell måte. Er formet etter de reglene vi så. Ja, en del slike innledende sjekkpunkt. Det er anonymt på den måten at det går ikke fram at det er jeg som har sendt transaksjonen. Det er bare fra min adresse i bitcoin. Og det er ikke noen kobling mellom adressen min og navnet mitt. I motsetning til en konto i en bank, den vil jo være knyttet til navnet ditt. Personnummeret. Ja. Den identifiserer, det er lett å identifisere deg ved hjelp med kontonummeret. Slik er det ikke bitcoin. Der er det vanskeligere. Det er ikke umulig, men det er vanskeligere å finne ut hvilken person er det står bak her. Da vet ikke du uten videre. Da må du ha grundigere undersøkelser til. Men de sjekker da transaksjonen, bare slik enkelt sjekk. Og så sender de den videre. Hvis de kjører bitcoin-programvaren, så er de typisk koblet opp mot 8-10 andre bitcoin-noder. Da sender de transaksjonen til de 8 eller 10. De sender igjen til sine 8-10. Altså, så sprer det seg i hele nettverket. Det tek vel noen sekunder før en transaksjon blir sendt fra meg til deg. Og du sender til Mari, og så sprer det seg rundt hele kloden da, egentlig. Til alle de la oss si 10.000 da. Hvis det er 10.000 noder. Det går ikke på sånn lang tid. Det går noen sekunder, så har alle 10.000 noder den transaksjonen. Det er flere måter at du kan bli lurt på her. Nei, det er jo... La oss si at du er en kjempegod programmerer, og du kjenner bitcoin ut og inn. Og så gjør du noen forandringer i koden eller den. Hvis du bare har mobil app, og så sender du en transaksjon, og så er du koblet til min node. Du spør jo da meg om å få noen opplysninger. Og så har jeg såpass innsikt i dette, og så er jeg ikke helt til å stole på. Jeg er jo da, men i dette tilfellet er jeg ikke da. Da kan jeg rett og slett gi deg tilbake feil informasjon. Det gjør at den transaksjonen, den bitcoin du sender, prøver å sende, det kan bli sendt til noen annen, uten at du helt er klar over det. Dette kan skje. Det er ikke ofte det skjer, sant? Men med en slik mobilapp, så kan du aldri være helt sikker på informasjonen du får tilbake. Når den transaksjonen har gått, ja, den har nått hele nettverket, men det viktige er at han kommer frem til en slik såkalt graver, altså disse her miner. Disse som driver og rekner på denne oppgaven. Når de har plukket opp transaksjonen, setter de i gang og rekner på den oppgaven. Og den første, dette er jo en kjempe konkurranse. Dette er en stor industri da. I starten var det slik at alle som hadde bitcoin-programvaren, de drev også med den proof-of-work-delen. Alle gjorde alt. Og så ble det etter hvert vanskeligere og vanskeligere å finne svar på puslespillet, hash-oppgaver. Og så ble det laget spesialmaskinvare. Det ble stor industri. Her i dag er det på en måte stor industri. Store datacenter som bare gjør en ting, fullt av datamaskiner, så bare gjør en ting, rekner på denne verdien. Så transaksjonen må bli plukket opp på en av dem.
før en av de som finner et svar som er rett, sender det ut i nettverket. De som kjører programvaren, de sjekker at dette stemmer. Svaret på oppgaven er rett. Og den som da fant svaret, får 12,5 nye bitcoin. Og blokket blir, den blokken som det regner på, den blir lagt til blokktiden. Ja, det er dette som er det vanskelige i hele det vanskeligste i bitcoin er å forstå den sammenhengen her. Ja, for så vidt, altså den proof of work oppgaven, den er egentlig bare et tilfeldig regnestykke. Han har sammenheng med blokken, det har han, men det er egentlig litt tilfeldig regnestykke. Egentlig er dette mer et lotteri. De som driver med slik mining, graving, de deltar i et stort lotteri. Fordi det skal være tilfeldig hvem som blir trekt ut og får lov å lagre. Hvis det var det samme som hele tiden lagret nye blokker, så var det nesten sin bank. Da måtte vi stole på at den aktøren følte reglene og ikke prøvde å jukse. Men hele poenget med bitcoin er jo at du skal vekk fra den der sentrale instansen, sentrale aktøren. Så her må vi må ha noe som er garantert tilfeldig. Det må være tilfeldig hvem du får lov å lagre transaksjonene på blokktida. Og da lotteriet og den tilfeldigheten, da oppnår du med denne her. Ja. Nei, det er ikke, det er bare å spørre her, fordi dette her er, det måtte bli. Jeg skal ikke ha hele blokktida. Nei, de er jo, de kan jo bruke lommeboken til å motta og betale. Men de kan ikke kontrollere at det alt stemmer, for de har ikke hele historikken med seg. De er avhengig av en node, fullverdig node, for å få rett informasjon, eller for å få informasjon. Så de må bare akseptere det de får, og stole på at det stemmer. Det er kun hvis du kjører fullverdig Bitcoin-program og er en node, da kan du selv sjekke at alt stemmer. Du kan følge transaksjonen helt tilbake i tid, du har hele historikken. Du vet selv at alt dette her er korrekt. Men det gjør du ikke hvis du bare har en mobillommebok. Ja, det er det her, hva er risiko å finne svar på? Det er rekna oppover, det som heter hash, en hash-funksjon. Da tar du en tekst, eller tal, blanding av tekst og tal. I dette tilfellet, så tar du da innholdet i den nye blokken som skal lages. Han er fortsatt ikke koblet på blokken, ja. Han skal kobles på. De samler sammen transaksjoner, altså overføringer, fra 0 til noen tusen. Pakker de sammen, og så rekner de på en verdi av disse her, en hash-verdi av dem. En hash-verdi, det er, la oss si du tar en vilkårlig tekst, et Word-dokument, da du har liggende der. For eksempel alt som står der, og så kjører du og gjør den hash-funksjonen, så får du ut en, det som heter en streng, altså en, la oss si, en tekst, en kombinasjon av tekst og tall, med en fast størrelse. Så og så mange tegn. I bitcoin er det vel 256.
du uansett hvor lang tekst du putter inn, eller tal og tekst, så får du alltid ut en fast tekst. Altså, bokstav og tall. Egentlig er det et stort tall, da, for det er en matematisk operasjon det her, men det ser ut som en tekst. Vi skal se på det etter lunsj, skal vi ta og se på en slik funksjon. Prøve oss. Og hvis du gjør en bitte liten, hvis du fjerner, la oss si at du fjerner ett tegn da, du fjerner en punktum fra den der. Alt er likt, bare du fjerner ett punktum. Så får du et helt nytt svar. Det er noe karakteristisk med hash-funksjoner. Bitte liten endring i input, kjempestor endring i hash-verdien, resultatet. Og samme tekst, hvis du kjører gjennom den samme teksten to ganger, så får du samme svaret. Det er en del av det å få lov å lagre den nye blokken. Ja. Den rekneoperasjonen har ingen annen funksjon. Den blir egentlig ikke brukt i noe som helst annet enn egentlig en tilfeldig trekning av hvem skal få lov å lagre neste blokk. Ja. Ja. Og den eneste måten, fordi hvordan skal vi ellers ha trekt tilfeldig da? På nettet. Du vet jo ikke hvem som deltaker her. Du vet jo ingenting om kunne hatt en avstemning, de som kjører Bitcoin-programvaren kunne ha stemt. Det kunne vært en måte, men den er skummel. Det er lett å lure systemet. Det er lett å ta kontroll over tusen, for ikke å si millioner PC-er, og så bruker det til å stemme. Så avstemning, den kan vi bare kutte ut, det går ikke. Vi skal ta det vi tar en liten pause med, og så ser vi på den hash-funksjonen, fordi dette er helt sentralt. Hvis de forstår dette, så kan de forstå hele bitcoin-systemet, rett og slett. Men dette er på en måte kluet. Og for å trøste dere, det er ikke så mange som skjønner dette. Så kan de, hvis de går inn på den adressen der, det finnes jo mange slike kalkulatorer, hash-kalkulatorer, men de kan gå inn på den heter Sorbin, XOR, Sorbin.com, tools, SHA-256, hash-kalkulator. Nå har jeg bare skrivet inn, her er data, det er jo det som går inn i den funksjonen, det som vi putter inn. Se på det i kverden eller makuleringsmaskinen, et eller annet, men i alle fall, det er i kverden, så vi teker den informasjonen og lager et avtrykk eller en verdi med fast lengde. Og det er denne funksjonen som blir brukt i bitcoin, og den bruker 256 bit, og det vil si 32 tegn. Får alltid ut 32 tegn her. Sier der. Nå er det vanskelig å huske. Vi kunne jo... klarer ikke helt å huske, men la oss si at vi da gjør en bitteliten endring her da. Et nuller, men nå må vi se godt på den verdien som står der for øyeblikket, og så rekner vi ut en ny, vi forandrer ett tallet til null.
ikke om du la merke det, men du fikk et helt nytt svar, sant? Bitte liten forandring. Du kan bare prøve å bare skrive inn i en tekst. Og så gjør du en bitte liten forandring, og så ser du at du får et helt annet svar når du gjør den forandringen. Vi ser ut hvordan det virker. Og det spiller ingen rolle hvor stor altså størrelsen på teksten vi putter inn her. Det kan være ett tegn, det kan være en hel bok. Du får alltid ut et svar med 32 tegn. Og en bitt liten forandring vil gjøre en stor forandring i det der. Det er jo da slik skal en god hash-funksjon være. Og det som går inn i, når disse her minerne, graverne, skal rekne og finne den verdien, eller finne svar på den oppgaven, så bruker de bruker da disse her opplysningene som inne i den nye blokken. De samler sammen transaksjoner som ligger og venter, putter de inn i ny blokk, den blokken den har først noen slik faste opplysninger, blokkheader heter det. Tidspunkt, hvor mange transaksjoner, litt forskjellig. Og så kommer transaksjonene nedover. Alle de opplysningene, de blir da brukt til innverdi. Og så rekner de ut hash-verdien av de opplysningene. Og så er det noe som heter vanskegrad i bitcoin. Da svaret denne her, den skal starte med visst mange nuller. Det er på en måte oppgaver til de som da rekner på det her. Du skal ha visst mange nuller i starten for at svaret er godkjent. Og den eneste måten å finne ut, eller å få rett svar, det er å gjøre bittesmå forandringer i den der i informasjonen i blokken, altså den inndata. Du må gjøre bittesmå forandringer. Der er det for eksempel et felt som er bare et tilfeldig tall. Da kan du da øke med en eller prøve forandre tallet helt til du får en hash-verdi som starter med 10 nuller, 16 nuller, alt etter hvor vanskelig det er. Men poenget, du må finne en hash-verdi som starter med visst mange nuller. Og det er kun prøving og feiling, så du vet aldri hvordan du... Det er ingen klar... Du kan ikke ta denne her og gå tilbake til originalteksten. Det er en enveksfunksjon. Det er ingen måte å bruke denne her og gå tilbake til å få den opprinnelige teksten. Det er ikke mulig. Så den eneste måten å finne rett svar her er å prøve så mange, ja, bare prøving og feiling. Du gjør en bitte liten forandring, rekner ut en ny verdi. Har du fått 10 nuller i starten? Nei. Prøv på nytt. Dette høres jo litt tungvint ut. Dette skjer jo med lynets hastighet. Ja, altså dette skjer jo da i kjemperast. Og hele nettverket som nå deltaker i den, eller de minerene som deltaker i konkurransen. Det er enormt kraftige maskiner her, slik at det er
Det er så mange operasjoner, altså så mange hash forsøk per sekund at vi det er helt nesten ufattelig. Vi snakker ikke om milliarder eller trilliarder. Vi må opp i noe som heter altså exahashes. Altså, hvis du tenker deg et tal med 18 nuller bak, det er ganske mye. 1 milliard ganger 1 milliard. Så mange operasjoner per sekund. Det er utført hele tiden. De som driver med denne konkurransen, og de som driver med denne virksomheten, det er jo butikk, dette her. Det må vi være klare over. De har jo program som styrer dette her, sant? Ja. Så, de har jo laget program som gjør dette her. Og mange av disse operatørene, de fungerer mer som en... Jeg hadde på et tidspunkt en slik gravemaskin, Bitcoin-gravemaskin. Den deltok i en større sammenslutning. Da var det firma som da tilbydde, hvis du kobler deg opp til oss, så får du en viss prosent av alt det som denne sammenslutningen klarer å vinne i det her Bitcoin-lotteriet. Så hvis jeg da hadde, la oss si at jeg hadde 1 promille av reknekraften, da fikk du så mye av den samlede reknekraften som du, din andel. Og da fikk du utbetalt med visse møllerom. 1 promille av da firmaet klarte å tjene. Du kunne jo drive på egen hånd sant, med like, Bitcoin-maskinen. Da blir det litt slik i lotto. Du kan være heldig, sant? Få hovedgevinsten. Sannsynligheten er ganske liten. Så det vil være smartere hvis du går inn på det der. Det vil være smartere å delta i en felles kooperativ. Da, eller, ja. Og de som da driver den i slik firma, i slik sammenslutning, de tek jo litt administrasjonsgebyr, sant? De skal jo tjene penger. Men bortsett fra da, så deler de ut gevinsten til alle som deltaker. Etter hvor stor del av rekningskraften du har. For dette er egentlig bare ren statistikk. Og derfor kan du bruke en slik modell. Men konkurransen går da ut på å finne en hashverdi som starter med et visst antall nuller. Og hvis det, og dette skal jo helst skje i løpet av 10 minutter, for det er da Bitcoin-programvaren er sett opp til. Cirka hvert 10. minutt skal vi få en ny blokk, skal få et nytt svar. Men vi vet jo aldri. Altså, i og med at det er prøving og feiling her, så kan det jo ta mer enn 10 minutter. Det kan jo også gå kortere tid. Og da er programmet laget slik at etter viss lang tid, ca. 2000 blokker, altså ca. hver 14. dag, så sjekker programmet hvor lang tid har det tatt i gjennomsnitt for de 2000. Siste blokken har det tatt i gjennomsnitt mer enn 10 minutter å finne den verdien. Da er vanskegraden for høy. Da må vi senke vanskegraden. Kanskje må vi gå fra 10 nuller til 9 nuller, så går det litt kjappere å finne svaret. Men hvis det derimot har tatt i gjennomsnitt mindre enn 10 minutter, så må vi øke vanskegraden.
Så legger en bare på krav om, i stedet for 10 nuller, så skal vi nå ha 11 nuller. Det regulerer systemet seg selv da. Cirka hver 14. dag så blir det tikk en sjekk. Sikker det gjennomsnitt mer eller mindre enn 10 minutter. Opp eller ned med vanskegraden. Det er mer sin spak for å skrive opp og ned her. Men dette er jo programmet som gjør det automatisk. Men hele poenget med den tilsynelatende litt uforståelige operasjonen, hele poenget er egentlig en tilfeldig trekning. Husk at her er det et nettverk av likeverdige noder, egentlig. Ingen som er utpekt på forhånd til å skulle være den som lagrer transaksjonene, altså på en måte være bank i dette systemet. Vi må gjøre det på en tilfeldig måte, eller så blir det lett å lure systemet. Og så er det akkurat som et lotteri. Hvis du tar mange lodd, så øker sjansen for å vinne. Hvis du har stor del av reknekraften i systemet, så har du større mulighet for å vinne, altså få lov til å lagre nye blokker og få belønningen. I starten, vi nevnte at i starten så gjorde alle alt, og hvis de da hadde lastet ned programvaren, fullnode, så ville de også ha drivet å rekne på radartalet eller denne hash-verdien. Men etter hvert så ble det vanskeligere og vanskeligere å finne, etter hvert så flere begynte å bruke bitcoin, så ble det vanskeligere og vanskeligere å finne den verdien, og det ble laget spesielle datamaskiner som bare reknet på slike hash-verdier. Mer og mer spesialisering. Større og større like, industri, egentlig. Så nå, ja, de siste 5-6 årene, så har det kun vært store spesialiserte aktører. De fleste av dem er i Kina. De skal jo helst være spredt rundt om i verden da. Med tanke på sikkerhet og robusthet. Altså, Bitcoin er laget på den måten det er laget for at det skal være vanskelig å stoppe. Derfor kommer jeg da så mange Bitcoin-noder som mulig, om jeg har det så spredde som mulig, fordi det blir også vanskelig å stenge ned 10.000 PC-er eller noder som er fordelt på de fleste land i verden. Sammenleis, de som da driver denne mining-grave, rekneoperasjonen, hvis de fleste av dem er i Kina, så kan det jo hende at kinesiske myndigheter en dag sier dette liker ikke meg. Bare fra neste vik at det er stopp. For kinesiske myndigheter har jo sagt noe lignende, derfor er dette en litt sårbar situasjon. Dette er en litt sårbar del av bitcoin-nettverket. Litt for mye av den rekneoperasjonen er konsentrert i Kina. Og det handler om billig strøm. For det strøm som er den viktigste innsatsfaktoren i det systemet. Prisen på elektrisk kraft har betydning for hvor hendelser her fabrikkene blir lokalisert. Det har også vært en god del aktivitet i Norge. Vi har jo
فشم دي هذه قوري وش ال أصلي إيش كنوا يبغى إنرجي إلى شيء كريم من دي ها كان سلكتهم إنرجي أو بريسا الهالة من يوم سيتا دي وايد كان سات تاي كوميونان سو ده ده كرافت برودوشن برودوشن أو إلكتريسيت تاي هانو كيس هاي كونستيشنز كرافت تبي سات ده ها رحت يبروكا إن ديل لان ستريمنس بيلاغا är mycket lägre pris än de vanliga liksom, vi betalar till vanliga. Och den konsumtionskraften, den är så pass billig att den lockar så här mining-operatören till Norge. Både prisen, det är det viktigaste, men också att vi har ett relativt kallt land, det är massa köling in i bilden här. Vi har också stabila politiska förhåll, ganska. Allt det här är med på att göra Norge till, eller gjorde Norge till attraktiv plats. Helt i myndigheten fann inte att detta är lika med egentligen. Och där idag föreslås inte genomfört ändå, det är att vi vet att energikrävande industri i Norge, det har vi betalar mycket mindre elavgift än alla andra. Det går det. Vi betalar 16 öre i elavgift. Aluminiumsverk, smälteverk, datacenter. Det betalar 0,5 öre i elavgift. De som driver med bitcoin-graving i Norge, de betalte också 0,5 öre. I elavgift gjorde att prisen på ström var ganska rimlig. Men så föreslår regeringen att fjärna fritaket eller den rabatten. De som driver utvinning, vi kallar det utvinning och kryptovaluta, de ska betala full elavgift. Och därmed var det full stopp i den aktiviteten i Norge. Nu är det nästan ingen som driver Bitcoin mining i Norge. Så slik den historien. För Bitcoin som system så vill det vara en stor fördel om vi fick spredt aktiviteten och till Norge. Men och att nå ser det ut så det inte är möjligt. Kapitel 6 i dokumentet handlar om incentiv. Har det varit bort i spelteori? Har det inte. Jag tror det var en central del av ekonomifaget. Nej. Det är så sikra säkerheten i nätverket. Vi snackade om så här blocken med fingeravtryck. Att det visst jag försöker göra en liten förändring här. Så förändra fingeravtryck är då den hash-värdet. Fingeravtrycket förändras med en gång och i och med att fingeravtrycket är lagrat i nästa block så vill det förplantas i hela allt blir förändrat efterpå. Det är en bitteliten förändring här. Öjla ju mot allt. Det är den synliga delen. Lätt att se om någon prövar att juxa här. Men säkerheten ligger i den här proof of work. För visst du är grå. Visst jag prövar att göra om min transaktion här. Så må jag räkna om att jag må göra den räkneoperationen på nytt. Hela vägen, för det har en ny värde som förplantar sig i hela systemet. Det är där säkerheten ligger. Säkerheten ligger i proof of work-metoden. Inte i det fingeravtrycket speciellt. Det är arbetskravet som är hela säkerheten i bitcoin-systemet.
er det slik at hvis noen kontrollerer mer enn halvparten av reknekraften I systemet, så kan de begynne å lure systemet eller svindle systemet. Det viktig at ingen aktør har mer enn halvparten av reknekraften her. For da kan de manipulere systemet. Og spelteorien her, og insentiv, altså hva er det som skal få aktørene til å oppføre seg bra, det jo at de får en belønning, sant? De får 12,5 nye bitcoin hvis de føler de glade når de deltaker I konkurransen og finner svaret på oppgaver. Det med på å stimulere til at de oppfører seg skikkelig. Men hvis noen da klarer å få mer enn halvparten av reknekraften, så kan de begynne å manipulere systemet. Og da må de tenke seg om, tjener de mer på det enn belønningen de får? Dette jo på en måte den spelteoretiske delen her. Hva lønner seg best for meg som miner eller graver? Lurer systemet? Sannsynligvis vil da Bitcoin-kursen stupe, sant? Da blir det kjent at det her noen som prøver å lure systemet. Selv om de klarer det, så vil kursen gå kanskje mot null. Da vil sannsynligvis være lite lurt, sant? Da tjener du mer på å få mer enn halvparten av belønningen. Hvis du kontrollerer mer enn halvparten av rekningkraften, så får du mer enn halvparten av belønningen. For da vinner du I snitt minst halvparten av konkurransen. Så de som da deltaker I dette her, de må da vurdere hva lønner seg best for meg. For dette her, hele bitcoin-systemet dessverre ikke lagt opp til at vi tror at alle snidle og gjør det der vi skal. Nei, bitcoin laget på med omvendt filosofi. Vi kan egentlig ikke stole på noen. Vi må lage et system der det lønner seg å være snidle, og det straffer seg å være slemme. Så dessverre slik er det. Så det laget slik at det skal helst lønne seg å være snidle. Det klassiske eksempelet på spelteori, det jo det som heter fangens dilemma. Prisoners dilemma. Har du hørt om den? To stykker som da bor inne, eller som da I fengsel. Og de har da gjort noe ulovlig begge to da. Avhengig om de tyster på hverandre, eller om de heller kjeft, sant? Så blir straffet der etter. Hvis begge heller kjeft, ikke røper noe om den andre, så får de minimums straff. Da kunne det jo vært her at de gikk fri, og da, sant, det mange, mange muligheter. Da. Men poenget jo at da får de minimums straff. Hvis begge to tyster på den andre, så får begge maksimal straff. Og så har du de variantene der den ene heller kjeft og den andre tyster. En går fri og inn for maksimal straff. Poenget her at I et spelteoretisk opplegg, så vil både A og B, altså de to fangene da, begge vil kjenne til reglene her. Altså begge kjenner til denne tabellen, gulighetsrommet. Hvis de to, de jo selvsagt snidle, men la oss si at de to da. Så kan det jo hende, altså Mari vet at hvis hun angir Linda, og Linda ikke angir Mari, så går du fri, og hun blir buret inne. Og du vet det samme om Mari, sant? For de vet også at hvis begge to holder kjeft, så får de kommer begge samlet sett gunstigast ut. Selv om ikke de kommer like gunstig ut som om en tyster inn holder kjeft. Dette jo da
Fra spillteoretisk jobb, hvordan vil aktører oppføre seg i et slikt system? Da det er kjent, utfallet er kjent, sant? Og så må du da prøve å tenke deg, hva vil med spiller eller motpart her, hvordan vil han eller hun reagere? Og hva skal jeg gjøre da? Så den der vurderingen frem og tilbake, det er jo det som gjør på en måte spillteoretiske utfallsrommet da. Og i Bitcoin er spillteori en viktig del, i og med at det er lagt opp så at vi kan ikke stole på noen. Og vi må hele tiden tenke, hva vil den andre gjøre gitt at den situasjonen oppstår, hva vil da den gjøre? Og et realistisk scenario er jo at noen har mer enn halvparten av reknekraften. Da kan den komme opp i slike situasjoner. Da må jo den vurdere, tjener mer på å svindle systemet, eller tjener mer på å være ærlig og få belønningen. Kapittel 7 i dokumentet handler om å frigjøre plass. Igjen er det snakk om hash-verdier. Og hash-verdier, vi kan se på det som et fingeravtrykk og en tekst og en eller annen informasjon. Og i Bitcoin så blir det brukt noe som heter Merkle tree. Et tree, det har jo greiner, og i dataverden er jo IT-verden og datavitenskap, det er jo tree. At tristrukturer er også viktige. Og en vanlig struktur er jo at du har slik binære strukturer, altså det deler seg i to, så deler seg i to igjen, og deler seg i to igjen. Et mørkeltri er jo da at du starter helt i botten her med transaksjon 0 og transaksjon 1. Du tek en hash-verdi av hver av dem, og så tek du da en hash-verdi av de hash-verdiene. Sammenleis de andre transaksjonene, du kombinerer to og to hash-verdier, ny hash-verdi, kombinerer igjen to og to, helt til du kommer til toppen her, står det med to hash-verdier, for da representerer mange hash-verdier nede. Og så lager du en hash-verdi av de to, og får det som heter root hash. Så kan det være flere tusen transaksjoner nedover her, og du samler på en måte alle i en hash-verdi. Igjen, forsøk på en bitteliten endring ned i strukturen her, med en gang så får du en ny verdi der. Det vil med en gang bli oppdaget. Derfor er dette en sikker, altså sikker, han er også en synlig da, måte å hindre manipulering. Først og fremst er at det blir så synlig at noen prøver å lure. Og da kan du egentlig, når du har den der, kan du bare ta vekk. For da vet du at en liten endring her, så vil du faktisk en ny verdi der oppe. Så da har du lagret i det som heter block header, så da er bare en liten del av i block. Det er bare den root hashen. Og mobillommebøkene, de laster bare ned denne delen av i block. Ikke alt dette her. Og derfor sparer de masse plass. Kun noen få verdier i det som heter block header og en hash-verdi som representerer alle hash-verdier og alle transaksjoner. Det er det som blir lastet ned på en mobil lommebok. Så da kan vi spare en god del plass ved å gjøre det på den måten.
En annen måte å spare plass på, det var jo det som vi snakket om tidligere, når vi snakket om at de skulle laste ned hele bitcoin-blokkida. Første gang de gjør det, så må de ha plass til hele, på en eller annen måte. Fordi programmet skal gå gjennom absolutt alle transaksjoner, alle blokker, kontrollere at alt stemmer. Og når det er gjort, så kan du kutte vekk mesteparten av blokkene. Dette står ikke i hoveddokumentet. Dette er noe som kommer til senere. Det er en metode som de har innført senere. Når de nå ser at den blokkene vekst og vekst, så blir jo større og større. Men fortsatt er jo, altså, fortsatt er det mulig å håndtere den for en vanlig PC. Jeg tror dette stemmer. Den er ca. 240 GB. Hvis de hadde hatt en 256 GB disk, som ikke er uvanlig i dag, så kunne de laste ned hele blokkida. Den var nedlastet, ventet til programmet har sjekket alt. Når det er gjort, kuttet ut storparten. Og spart masse plass. Kapittel 8 heter Simplified Payment Verification, SPV. Det er egentlig mobillommebok. Lommebøker, så da ikke trenger den hele blokken. Laster bare ned en liten del av hver blokk. Appen, ja. Ja, mobillommebok er en app. Den er gammel. Jeg har ikke oppdatert. 240 var det vel vi sa. Men uansett da. Jeg vet ikke helt størrelsen på, men det er mye, mye mindre enn en hele blokket. Ja. Fordi det skal jo ha plass på en mobil. Men som vi sa tidligere, en mobil-app, altså mobil-lommebok, har på en måte ingen fullstendig historie. Jeg er helt avhengig av en full node for å få rett opplysning. Og må stole fullt og helt. Så hvis jeg bare har en mobil app, og du har en fullstendig blokk, ja, så er lommeboken min koblet til din full node. Og jeg må spørre deg om informasjon. Og hvis du er en reser på programmering, så kan du lure meg og på en måte på den måten svindler meg. Jeg er helt avhengig av at du gir meg rett informasjon. Så det er en viss sikkerhetsrisiko med bare å ha mobil. Stort sett så går jo det bra, sant? Det gjør jo det. Og de fleste Bitcoin-brukere har jo ikke fullstendig blokker og programmer. De har bare mobil app. Så det er ikke da at det er voldsomt farlig, sant? Det er ikke da. Men det er en stor forskjell på å ha mobil app og ha hele sulamitten liggende på PC-en. Det er det. Kapittel 9. Kombinering og splitting av verdier. Vi har sett at i en transaksjon så kan det være flere input, altså den kan ta flere tidligere overføringer, så input-verdi. Så vi skal se et eksempel på det. Og den kan ha flere ut. Den har alltid må ha minst en in-verdi. Han må ha minst en utverdi. Det er det minimum i en bitcoin-transaksjon. Jeg kan ikke overføre noe uten å ha noe inn. Og jeg kan heller ikke overføre hvis jeg ikke har noe som går ut. Ja. Det er litt sin vanlig betaling. Denne måten å organisere, den heter
unspent transaction output och förkortelsen är UTXO. Och det betecknar då ett system i nätbanken, eller nätbanken i bankvärlden, så är det inte detta systemet som blir brukt, men ett kontosystem. Alltså, hvis du, Mari, betalar med Vips till Linda 100 kronor, så är det bara minus 100 på din konto, plus 100 på din. Det är bara uppdatering av två kontor. Visst du däremot hade betalt med kontanter. Låt oss säga att du skulle betala 200 till Linda och så har du tidigare har du fått 100 lapp av bestemodig och så har du fått 100 lapp av någon annan. Så tar du de 200 lapparna och så ger du till Linda. Alltså, akkurat till Bitcoin, du kombinerar två tidigare inbetalningar till dig och ger till dig. Visst du skulle betala Linda 250 och du fick 200 av bestemodig och 100 ifrån någon annan, då hade du 300 kronor. Det är på en måte helt opplagt hur du vill ha gjort det, sant? Men det gör akkurat det samma i Bitcoin. Sant? Men du har tagit den 200-lappen på 100-lappen till Linda. Och så hade du inte råd för du har fått tillbaka 50 kronor. Sant? Hela poängen här, och det är upplagt om vi tänker fysiska poängar. Du hade ju inte klippt 100-lappen i to, sant? Och gett 200 kronor plus en halv 100-lapp. Nej, du kan heller inte göra det i Bitcoin. Akkurat som är fysisk, du kan inte ta, vi ska se på exempel här, du kan inte dela en bitcoin, ingående bitcoin värde i två. Du kan inte bara bruka halve, eller en tredjedel, eller en fjärdedel. Du må bruka hela, akkurat som fysiska pengar. Här är Kari och Ola, det kunde vara dit. Men här är det Kari, du överför exemplet är Kari överför 0,7 bitcoin till Ola. Kari har fått tidigare 0,5 bitcoin från en land. Hon har också fått 0,6 bitcoin från någon annan. Detta är hennes två ubrukta transaktioner, UTXO. Du har i systemet. Dessa här, detta ligger på blockkedja, sant? Själv om Kari brukar en mobilapp, har på en måte inte bitcoin på mobilappen. Det ligger på blockkedja. Du har nycklarna till att kunna bruka det. Men det, ja. Du har fått 0,5 plus 0,6. Så du kan bruka till att betala Ola. För då känner jag till kollegor att det föregår. Kombinera de två inbetalningarna och ger 0,7 bitcoin till Ola. Och hon ger 0,3 bitcoin till sig själv. Då må hon också specificera sin transaktion. Växelpengaren blir också en transaktion. Denna transaktion här, den har två input-värdier. Den har två output-värdier. Och differensen 1,1, 1,0 den blir inte specificerad i någon transaktion. Gebyr i Bitcoin är lik invärde minus utvärde. Per definition är det gebyret. Och i detta tillfället så är det 0,1 bitcoin. Det är ju igen är det ett gammalt exempel här. Vad är det i dagens värde då? Att vi studerar till bitcoin-kursen kod. För det går på vår läsning. Ja, när vi startade kursen så var han
90-95. Nå har han gått ned til ca. 75.000. 20.000 ned på... så jeg sa jo til deg at jeg anbefaler ikke, du må ikke høre på meg. Ikke noe investeringsråd her, for all del. Hadde du gjort det, så kanskje du hadde kjøpt en bitcoin for studielånet. Da hadde du tapt 20.000. Her i dag, ca. 75.000. Satt ikke gebyr. 20.500 i gebyr. Det er jo klart. Alt for mye. Men du skjønner eksempel, sant? Og parallellen til fysiske sedler, eller mynter, er jo den beste måten å forstå. For det er akkurat på samme måte i bitcoin også. Du kan kombinere og splitte, men du kan ikke dele. Du kan for eksempel ikke ta 0,2 av de 0,5, eller 0,1 av de 0,5 og legge til 0,6. Det går ikke. Du må bruke hele transaksjonen som du har fått tidligere. Og så kan du splitte den i nye verdier. Så på den måten så blir bitcoin kombinert og splittet hele veien, hele tiden. Og stort sett så, ja. Dette er brukte transaksjoner. De som var brukt som innverdi, de er jo da selvsagt ikke brukende lenger. De er jo brukte de nye verdiene, ubrukte transaksjoner. Unspent transaction output blir disse verdiene. Så Ola har fått 0,7, han kan jo da bruke det igjen til det han måtte ønske. De 0,1 i gebyr, de går heller ikke ut på sirkulasjonen. De ender jo jo graveren. Altså de minere, gravere, de får 12,5 nye bitcoin. Hvis de er så heldige å finne svaret på oppgaven først, hvert tiende minutt. I tillegg får de gebyret som er for hver transaksjon. Gebyret utgjør ikke så mye akkurat nå, men det kan være en, vi må se på en gang senere. Det er jo verdt å ta med i alle fall. Det er litt verdier der også i gebyret. Og over tid så må gebyret erstatte belønningen, for belønningen da vet vi går ned. Ikke slik rett linje, men i trappetrinn. Hvert fjerde år så blir den halvert. Så neste år går den 96,25 bitcoin per blokk. Her i dag så er det ca. 90 millioner såkalte UTXO, altså ubrukte transaksjoner i bitcoin-systemet. Det er ca. 3,5 GB, ikke så mye, men det er viktig at dette ikke er for mye, for dette må ligge i minnet på... Det er så reknekritisk. Dette må, kan ikke ligge på disk. Dette må ligge i minnet på PC-en eller på mobilen. Så det er viktig at denne ikke er for stor. Også. Så er det noen, det er en del transaksjoner, eller like UTXO, ubrukte transaksjoner, som er bittesmå. Vi kaller det støv i systemet. Og definisjonen på støv er at verdien av en egentlig UTXO er mindre enn hva det koster å bruke den. Det vil jo ikke lønne seg å bruke den da, fordi han har en liten verdi at han ja, må nesten betale for å bruke den. Og det er litt spesielt er det omkring halvparten av alle de der UTXO, altså ubrukte transaksjoner, det finnes i dag, halvparten av de er støv. Men det utgjør jo bitte litt i verdi da. Det hadde jo vært
både greit om vi kunne få rydde opp i, altså drive litt støvsuging, rett og slett. Støvsuge bitcoin-blokkene og prøve å samle dette til litt større enheter, men det ikke helt enkelt. For spesielt interesserte. Ikke pensum. Men hvis de superinteresserte, så kan du jo lese mer om, om det der. Her utviklingen av UTXO-settet. Helt ja, tilbake til, langt tilbake. Stort sett så har jo da stiget, men det, det må ikke nødvendigvis stige hele tiden. Her har det jo gått, gått en god del ned. Og det har sammenheng med kraftig kursfallet. Det har vært en viss reduksjon. Fort gjennom de siste to kapitlene i personvern, vi var inne på det. Den tradisjonelle modellen i banksystemet er jo at du har identitet knyttet til en bankkonto og til transaksjoner. Og så setter du på en måte et, du setter opp en vegg her ut mot offentligheten. Sant? Jeg kan ikke, jeg får ikke tilgang til dikka transaksjoner, sant? Altså betalinger. Det er jo bare de som logger inn på nettbanken som kan se bevegelser, og banken kan gjøre det. Men andre kan ikke da. I bitcoin er det på en måte omvendt. Her er alle transaksjoner synlige for alle. Der er det derimot sett opp en vei mot identitet. Det er ikke identitet knyttet til systemet. Du må ikke identifisere deg når du laster ned bitcoin-lommebok eller laster ned programvaren til bitcoin. Ingen identifisering. Det er hele poenget. Da må du selvsagt når du åpner en bankkonto i en bank. For det er viktig, i bitcoin-nettverket så må alle vite alt for at det skal bli sikkert og gjennomsiktig transparent. Vi var inne på dette med hva er risikoen i bitcoin-systemet. Det er jo hvis nok, en av risikoene er jo hvis noen får mer enn halvparten av rekningskraften, så kan de begynne å manipulere systemet. Men, viktig, de kan ikke ta andre sine bitcoin. Det du kan gjøre med hvis du har mer enn halvparten av rekningskraften i systemet, det er at du kan bruke dine egne bitcoin flere ganger. Du kan gjennomføre double spending, for å hette. Du kan ikke ta andre sine bitcoin, også viktig. Ja. Og så er det denne spillteorien da. Hvis du har mer enn 50%, vil det lønne seg å lure systemet, bare for å se at kursen sannsynligvis stuper mot null. Eller jeg lurer deg å bruke rekningskraften på en ærlig måte. Ja, men hva hvis du har shorta bitcoin da? Har du vært borte i opsjonshandel? Nei. Da må vi også innom long og short. Hvem var det som hadde sett The Big Short? Var ikke det? Ja. Altså en short posisjon, det er en opsjonshandel, så da, da selger du egentlig, la oss si at det er bitcoin da, du selger bitcoin før du har kjøpt det, og tjener penger hvis kursen går ned. I dag tilfelle, så kunne du jo ha interesse av at kursen stupte mot null, da ville du tjene ganske mye. Nå er det grenser for hvor mye du kan spekulere i bitcoin opsjoner. At det skal være en sikkerhet der da. Ja. Konklusjonen. Jeg tror vi stopper der. Da har vi vært gjennom hele bitcoin-dokumentet, whitepaperet. Vi skal repetere det der med proof of work, fordi det er så sentralt. Vi skal gjøre det med rollespill, men da må vi få Amerika, få Amerika noen flere. Så gjør vi det neste gang. Bra. Skal vi forstå det helt i botten. Det er litt av å forstå det når vi spiller det.
Hej. Nu er vi færdige.